Ja, jeg hukte i gjørskvalt etter en kanal som heter Great Miracles Avenue, en afrikansk, en som folk skriver inn til som har haft særlige opplevelser, særlige opplevelser, og så fer drøsne ut av gøtene og evangelisere angsten i Afrika. En kona skriver inn, og han leste så oppe, og forteller at for noen år siden så fikk hun akkurat virus av andaløyene, og ta vestene, hun tok alt mulig medisin i flere år for det her, så ble det verre, og et kvalitet så fikk hun en stink for i brinkene, og det får ikke vekk, hun sakna i nyer, og sildi av. Men onkel fann henne så, og hun kom så atter, men ut i støvene så får hun altså. Hun var tryggvande. Og hun finner en bibel som hun har alltid hildet så tatt et seg og lyse i, og det var en New World Translation til Jehova Vittnen. Så kanskje har hun vært Jehova Vittne først, men hun var altså frelst. Og hun forteller så at hun fer til himmels. Og da hun kom til himmels, er til at hun helt Bibelen så tatt et brinkene, så Bibelen vi. Og hun vil møte at hun ønglen her, ønglene tar legge hender av henne her, eller tek og ur brinkene. Og hun ser til for tidlig ur, og så sånn her, blir hun løtt fruska. Og hun Bibelen ikke har så så ser hun at øyla bjersløs, og det Jesus som kommer imot seg. Men hun ble tung, og hun stekker for seg ikke. Hun ble først, akkurat som bøynen ble så tung, bøynen ble lastlig i ørene, og Jesus kom så til henne, og peikar på Bibelen av henne. Hendan slipper ikke vi inn her. Handan slipper ikke vi inn her. Men dette Bibelen som jeg har brukt den herrens år. Handan ikke røyn. Handan ikke røyn. Og så sier Jesus at det finnes folk av gjør som spidler mot år, og så åpner hun henne, og ta ser hun at teksten er satanisk tegn. Og forskjellig, altså, hun ser ting i andan, at det er slett ikke er gode. Og akkurat hva Jesus sier så, det minnes ikke, men han sier til folk av gjør som gjør imest vi mitt år, for ikke for rett vidt du. Så enda vil jeg sige, bruka en av Bibelen som bruka ta Bibelen som den sanna som røyn. Og han sier hvor det Og hvor heldig du til å være? Ha? Hvor heldig du til å være ut av Jesu egna munne og i Afrika? Fra en kone som høver ikke hvis det oss ned, hon helt at New World Translation var lukka galt med noen andre at det var Bibelen, så hun slett ikke haft nærkere kunnlegger. Hun brukte ringkast. Hva sier Jesus igjen? Bruka King James Bibelen. Hun forteller så at hun kom atter, så igjen har hun brukt King James Bibelen, hun sier hun ikke den lattest å lese, at det var skustert om man begynner i henne. Men hun ber bare om skilning, og at hun skal få vit og skilning til å lese henne, og ta færen til en bier. Det er akkurat så. At har du et eimjukt høyligt hjärsta som bøyer seg, så vil Gud gjeva der vit og skilning. Kjenner du at året her skilning? At det eneste rette året akkurat i hesen sammenhengen er bruka.
Ikke skil. Hvis man har skil, så har man det i høtten. Men skilning til skil og i verste. Skilningur skil som vil virka. Sett i verk. Ja. Det at jeg bor tjejer i Osland til ryka mot føreska, og myndelig negv. Jeg tog det vel først årene for til Oslands. Jeg tjekka 3G, skriva stål 3G inn i Göteborg studentskolan her. Jeg fikk 11-tal, 11 Jeg vet ikke om at jeg fikk 13 i førskum stål, men jeg fikk 11. Jeg fikk alltid 11 i førskum stål, også i folkeskolan. Tog det vel å skriva. Men åra forrægi og alt rykaist øylanek, vi har bygd i Osland i 20 år. Det et mål som av akkurat av som grøyn, ligger av som grøyn, av som rød, men som rykare enn først, tror jeg at jeg har haft en avslittende skrivet tradisjon oppsøkende alla mye og kunne lese tusener av gammalt uslengst i det. Så det her angående vi en tog, her maler bare måa borstor og vi og sottje, det angående sottje, det alltid vi livande. Halt atter du vutjinga öld, oppsøkende alla tog det så rykt. Men tog kan man hanta ting ur uslenskon og gjeva det først sni og kanskje bare bruka det som du vorst fra din føresko sujo at dette kan skiljast. Og det kan det. Føreska King James av føreskon. Hon ikke uslenskon, eller enskon, eller noen øren. Men hon en særlig om føreskon, hon av King James føreskon. Bibelskon føreskon. Akkurat som han den konan her måtte omstilla seg og eimudja seg og bia og færa i halvtvita og lesa så snart kunne hun komme til å skilja det. Så snart føreska King James. Hon leser ikke som en annen bok. Eller lesest ikke. Hon sin egna. Og det King James-bibelen også. Og selv om andre utgave sånn der hon just mer smittlig og mer, men det bare finpussingar. Hon sier det samme som fyrre utgave. Hon bedre enn fyrre utgave. Ja, men tog verre har vi funnet, jeg har vært spekelig i alle bøyblene, jeg har skrivet her rettingene inn i heimasøyene, FKJFO. Du finner den nyeste søyene rettinger til utgave. Nekva det bare skraskrift og slæføyler og pikkelittle ting, men det som har reian prikk framfor, det så ordentlige rettinger. Og somt av det kunne man lett være vi har gjort, men vi til at jeg lusta etter enskare opplesing, faktisk etter en øyne som jeg angat jeg lusta etter fyrr. Som les, og så hørte det arvelse, og nå det en fylke også vi teksten, vi en oppsetting av teksten framme. Så jeg synes ikke det akkurat som vi gjør en brillen, høyre til, og det gjør det så til at jeg fann nekkert døra bare rettinger som tatt ikke gode fyrre. Men her allikevel, altså vorst, det kanskje 1 hver 5, 6, 6 suger. Så det kommer til stikk, eller minne enn det egentlig. 1 hver 2 suger. Og nekvar av dem kunne man godt sagt, hadde det nei, og hadde en detalje. Men så en mån, og nei, hva var her, akkur løyde ting. Så rattet jeg på det til å få det. Hvis det kunne gjøres rattere og bedre, selv om hitt fløyer og sæt og så videre. Men i måte King James var det en løydel, et løyde prus, et løyde po her, så blåste jeg til litt poe vekk. Så snart et, ikke være der. Så Jesus sier ikke vi afrikanske konene bruker NASB. Eller ESV. Det akkurat som man kommer ut, altså ESV.
Det sier han slett ikke. ESV og NASB kunne være lukna vi Victorsa. Og hadde det vært NIV, så kunne hun være lukna vi Dalsa. Altså, jeg vet hva det tås jo om, til kunne hitje på seg tingene i 20 år, og det kommer til det nye stået at jeg har 100% rett. Jeg har 100% rett. Jeg har hukket på at det er i 20 år. 19 år. Ja, da började jag i 2005 egentlig at da fikk jeg min første King James fra en brauer ut i skåpen. Da började jeg ordentlig hitje på det her, men det kom ikke vinter og kom ikke lov i før började jeg i 2006, 6 og så 8, da började jeg i 2. Så det sier han ikke ved henne. Tog har han heller ikke sagt bruka Victor eller Dahl heter vi føreskon. Han har sagt bruka føreskon King James. Til jeg sannførte om. Jeg vet det. Selv om føreskon King James ikke kom 100% av målet enn. Men legg meg til, det var første printing av enske King James heller ikke. Det var fullt av feiler igjen, printfeiler og i flere av første utgaven, første 200 årene var da finner teksten bare ikke perfekt utan å gjøre feiler, tog jeg at han ble sett i blodje. I en utgave er at The Wicked Bible, tog jeg at utom tog boven stod ikke Thou shalt not commit adultery, men her stod Thou shalt commit adultery. Prenteren har utlatt i året not. Så det heter en bøk på 406 og forsøyer. Det er ikke ondt alltid at akkur løyte verur. Men jeg tar hitje etter de rettingene som er jo. Selv om de rettingene som man kan si her, man kan si her en feiler. Man kan også si at det kunne man godt lett færre, men jeg lette det ikke færre. Selv om det er pikkelete ting. Så at jeg er perfektionist. Så det kommer til Bibelen og nekv andre ting. Og men tar rettingene som er ordentlig råkne som feiler, det kan telles er i hånden. Egentlig. For alle Bibelene. Så det er rettelig vel sloppet. Og jeg husker jeg først at bare skrive ter, men så husker jeg at jeg har en lang liste inn i teltene, men så, nei, la meg bare legge alt ut, først nikk og prikk, så kunne de sitte og møte, hva heter det? Hva heter det? Men føreskap King James er stadigvæk føreskap Bibelen, og er sannført rundt det, jeg skulle nekker silt av fargen, og Jesus har opplyst vidkommende om sannløkken om Bibelen i fargen, så har han sagt just det samme vidkommende om føreskap Bibelstøvene, at bruka føreskap King James under Bibelen. Så jeg legger det her ut, og på en nyan for at jeg vet jo, hvis du truster at det som er more, så åpnes det en sånn boks her, det kalles faktaboks, eller description box. Her vi har det så dette video til disse afrikanske konene som Jesus sier vi om å bruke King James. At jeg sa dette video, du vet, jeg husker, ja, jeg flette, ja, altså, jeg hittar etter snir, men jeg vet hva han får å si. Og har jeg sagt noe annet, så har video vært falskt. Men av og til at han sier just dette, og til man vet at det er ikke alt satt. Men jeg tror jeg solgte fra hva det er falskt og ikke er. Trygg vi tror jeg folk sikler av for til himmel som kommer rett, og ja, det gjør jeg. Det gjør jeg. Så det er det. Amen.